ikke noe enklere og mer smakfullt tilbehør til grillmat enn kryddersmør. Det kan lages god tid i forveien. Smøret må være romtemperert. La det gjerne ligge på benken over natta. Lag gjerne flere varianter i starten av grillsesongen. Legg det i fryseren og ta ut ved behov. Da skal jeg lage kryddersmør med chili og tomat. Starter med 300 gram romtemperert smør, en halv chili, en halv paprika, litt finhakka timian, to spiseskjeer med soltørka tomat, og til slutt tre spiseskjeer med chilisaus. Bland alt godt sammen. Så har du ferdig tomat og chilismør, perfekt til all type grillmat. Nå skal vi lage hvitløk og urtesmør. Starter med 300 gram romtemperert smør. Fortsetter med 3 fed hakka hvitløk. 2 spiseskjeer finhakka gressløk. Og 2 spiseskjeer finhakka persille. Bland det godt sammen. Da var smøret ferdig. Passer til alle typer grillet kjøtt og fisk. Og ikke minst i bakt potet. Nå skal jeg lage kryddersmør med kapers, persille og sitron. Starter med romtemperert smør. 2 spiseskjeer hakka kapers. 2 spiseskjeer finhakka persille. Skala av en halv sitron. Og saften av en halv sitron. Til slutt litt pepper. Blander det godt sammen. Akkurat dette kryddersmøret er perfekt til grillet fisk. Sånn ser smøret ut når det har blitt nedkjølt. Det er veldig enkelt å skjære i skiver. Skjær en fin skive. Legg det opp på biffen.